Høgskolen ligger veldig sentralt i byen, og bygget er veldig nytt. Så vi har veldig bra lokaler og mye nytt utstyr. Det er ikke så store klasser her, så vi får veldig god oppfølging av lærerne. Og det er veldig lett å få til egne avtaler med dem om det trengs. Når man er ute i praksis, så er det pause i undervisningen, så man går ikke glipp av noe faglig når man er ute og prøver seg i skolene. Det er også sånn at du får tett oppfølging av de som underviser deg mens du er ute i praksis. Vi samarbeider nært med den videregående skolen her i Kongsberg, og håper at alle vil kunne få en praksisplass, men nært der de studerer og bor. Det er jo en del utfordrende fag, men det er veldig fint studiemiljø som man kan fokusere på utdannelsen. Norge trenger lektorer i matte og fysikk, og derfor ønsker vi at du søker til lektorstudiet vårt.